Radiokanalen presenterer Beste stempelcup-krasj. Nummer 5. Knøl i dytten. Harry sier, dette kan jeg. Ups, få se repetisjonen. Aha, en vennskapelig dytt. Mer som en fotballtakling, spør du meg. Nummer 4. Rundt på taket. Flippity-flopp, en bil på topp. Tut og kjør, den som tør. Mer i vente. Holde linja og bang! Bare å stå på. Nummer 3. Svalestupe. Og skikkelig mølje, og pass dere for hjulet. Oi! Vi sjekker repetisjonen. I farta. Nummer 2. Rett på dynga. Full pinne ut av fjerde sving, og ja da, han kan ikke dy seg. Da er det mølje på gang, og alle blir like overrasket. Oh, oi, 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 oi! Det er ikke bra. Det lukter svidd gummi lang vei. Og nummer 1. Takk og farvel. Spalt rett ut av banen, gutt. Nå må du følge med her. Ikke det, nei. Boom, shakalaka! Det blir ikke noen liten bulk. Det er bare å kaste en håndklø. Å nei, rett i fleisen! Det var stygg. Kabang! Ta 2 liter olje og ring meg i morgen. Mer i samme sjangeren, så rett i fangeren. Får du ikke stoppa, for det er jo så mye herlig krasjing. Kommer nå på Racing Sport-kanalen.